Jeg har blitt utfordret av Margrethe Solvang til å gi min stemme til I Give You My Voice. Jeg vil at kvinnene I Kongo skal bli hørt. Og utfordrer derfor Atle Pettersen, Eirik Søfteland og Ronny Tekerø til å gjøre det samme. Skrik så hele verdenssamfunnet snart hører og reagerer.